President, jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til miljøvernministeren. Reisa nasjonalpark og Raistot har holdt i landskapsvernområdet i Nordreisa kommune, og to landskapsvernområder i Kvænangen kommune dekker et areal på til sammen 1179 kvadratkilometer. Til tross for størrelse og til dels krevende geografi, er verneområdene i Nord-Troms tildelt felles forvalterressurs tilsvarende ei stilling. Hvilke kriterier ligger til grunn for tildeling av forvaltningsressurs, og vil statsråden revurdere tildeling av ressurs slik at Reisa nasjonalparkstyret kan sikre seg hel stilling til sitt omfattende arbeid? Inga Marte Torkelsen, vær så god. President, jeg er svært glad for engasjementet knyttet til den nye ordningen med lokal forvaltning av verneområdene våre. Kommunene har påtatt seg et stort ansvar da de sa ja til å sitte i styrene for nasjonalparkene og de andre store verneområdene for å forvalte nasjonale og internasjonale verdier. Ikke på vegne av seg selv, men på vegne av hele nasjonen. Og ikke minst på vegne av generasjonene som kommer etter oss. President, jeg er også stolt over at denne regjeringen har satt fokus på forvaltning av verneområdene. Vi har økt bevilgningen til forvaltning med ca. 209 millioner kroner, fra omtrent 62 millioner i 2007, til ca. 270 millioner kroner som nå er foreslått i budsjettet for 2013. Ved ansettelse av forvaltere gjør jeg alltid en helhetlig nasjonal vurdering innenfor gjeldende budsjettrammer. Kriterier jeg legger til grunn i denne vurderingen er selvfølgelig blant annet størrelsen på verneområdene, antall verneområder, eventuelt antall styrer forvalteren skal betjene, bruken i området og andre utfordringer de ulike områdene står overfor. Jeg har fått brev fra nasjonalparkstyret i Reisa der de trekker opp utfordringene de har i denne nasjonalparken. Jeg vil med det første invitere styret til et møte slik de ber om. Da vil jeg drøfte forholdene i Reisa nasjonalpark nærmere med nasjonalparkstyret. Elisabeth Aspaker, vær så god til tilleggsspørsmål. Ja, president, jeg takker statsråden for svaret som var positivt. Og når det gjelder nasjonalparker og forvaltning av dem, så tror jeg det er tverrpolitisk enighet om at vi har et ansvar, vi som lever i dag, for at vi skal ta vare på dem i fortsettelsen. Og så vil jeg legge til å si at dette er et veldig populært turområde i Reisa nasjonalpark. Det er fantastiske naturverdier, og det er en utstrakt bruk av den parken. Turistforeningen har blant annet en av sine mest populære ruter mellom Kautokeino og Nordreisa. Så dette er viktig for kultur og reiseliv, det er viktig for folkehelsa, og det er viktig at vi får til en god forvaltning av den nasjonalparken. Og hvis vi skal se på størrelse her, hvis det skal være et kriterium, så er altså de verneområdene som nå har fått en stilling til forvaltning, det er like stort som halve Vestfold fylke, og den størrelsen går jeg ut fra at statsråden faktisk har et forhold til. Så er statsråden enig i at det er grunnlag for å se på den tildelte ressursen på nytt, med bakgrunn i det i den størrelsen som dette området faktisk har? Statsråd Inga Marte Torkelsen, vær så god. President, nå sier jo da miljøvernministeren, som jeg svarer på vegne av, at man vil ta et møte. Og da kan det jo hende at dette også vil være tema for det møtet. Det skal ikke jeg forskuttere. Men utgangspunktet er nå i hvert fall det som representanten Aspaker er inne på, nemlig at nasjonalparkene er en fantastisk verdi. Og det som er veldig gøy, det er jo å se at dette samarbeidet mellom sentralt og lokalt nå begynner å bli bedre og bedre. Og det er også enighet om den nye modellen for lokal forvaltning, som fikk brei tilslutning i Stortinget i 2009, og som også Høyre er enig i. Og det er viktig selvfølgelig at man tar med den lokale kunnskapen inn, at det er noe som vi sentralt også setter pris på og ser verdien av, at man får et ansvarsforhold og at man har lokalkunnskaper som er verdifull i forvaltningen av disse områdene. Og neste år så vil det være sånn at vi tar sikte på å få fullført implementeringen av den nye modellen for nasjonalparkene og de andre store verneområdene allerede i løpet av våren. Elisabeth Aspaker, ja, det er bare lyst til å understreke at så vidt som jeg er kjent med, så er det ingen andre nasjonalparker som har måttet delt forvalterstilling med andre typer verneområder. Jeg har også lyst til å si at Nordreisa kommune er veldig opptatt av, og det styret som er valgt der, er veldig opptatt av at man skal få til god og forsvarlig bruk, men at det samtidig må være mulig å utvikle næring i randsonen av en nasjonalpark som er
høyt skatter for sine naturverdier. Enten det nå båtturene på selve elva, eller det besøket til Mollisfossen, eller det disse turstiene som veldig godt besøkt. Og det jo også et faktum at Troms og Nordland ikke har fått del i oppbyggingen av denne styrkingen som har vært av statens naturoppsyn. Og så får man altså i tillegg til dette gigantiske området bare en hel stilling å rutte med. Og dette tross for også at det stod geografisk avstand mellom disse verneområdene i Kvænangen og Nordreisa. Så hvis man ikke ønsker at forvalteren skal sette mer i bil enn forvalte, så er det i hvert fall viktig å se på dette. Inga Marte Torkelsen, vær så god. Ja, president, jeg regner med ikke er noe spesielt stort ønske fra Miljøverndepartementet, men det engasjementet som da for å få til en god forvaltning av disse områdene, det bør i hvert fall være det beste utgangspunktet for å få til et godt samarbeid. Og så tar representanten Aspaker opp spørsmål om næringsvirksomhet i randsonen. Det skal jeg ikke forsøke meg på å svare på vegne av Miljøvernministeren. Det antar jeg da vi i så fall vil være et hett og sikkert ganske vanskelig tema inn i de møtene. Men jeg legger i hvert fall til grunn at samarbeidet nå på tvers av det lokale nivå og statlige nivå og disse fagmiljøene som man har klart å etablere inn i forvaltningen av verneområder og nasjonalparker nå ser ut å fungere meget godt i alle fleste steder.